siste året da flyene krasjet I World Trade Center 1 og 2 den 11. september. Det mange navn. Jeg tenkte, det var en idé å finne det her, for å forstå litt. Det en sånn stor fluk, det enormt. Det her grunnflate til det her World Trade Center. Og det kommer en ny World Trade Center, det ikke oppe. Så ser dere her, så det satt det oppe gjennom. Ja, det var litt mørkt. Det litt tørt oppe gjennom. Kjem ikke heller, det under bygget. Og rundt her denne flotte. Jeg ser ikke alle navnet. Jeg vet ikke hva jeg skal si, altså. Det en veldig spesiell følelse å få. Jeg sier bare det mye ondskap her I verden. Helt forferdelig. Og det navnet, de følger hele platen rundt her. Og til hver plate et par skyer, ja, 30 meter kanskje. Så vi stopper det her ikke bygget. Så slutt. Jeg må spare batteriet så kanskje finnes det mye. Men her World Trade Center 2. Det under bygget. Sånn, den eneste filmen blir å ta herifra.